säga det. Det var bra för det var bra skador det med Bono. Ja. Han kom bare liksom og gikk sånn, ja, han kom fra bakken og så gikk han på sånn på skrå, og så så vi ned et klepp i Milla, altså han, jeg hørte den lengt, vi kom dit, det var pøling på han og alt mulig, og han gikk en harje, og så snudde han der, og så kom han opp imot meg, og så fikk jeg så et klepp til henne i Milla, og Bjørken så skaut i på hersen, og så tatt den rett i. Se den var gjort, sier jeg. Kom igjen med bakken, og Det er noe plass. Ah, ja. Han bør jo ut.